Jeg våkna jo opp i dag til, med tom iPhone, tom for strøm. Det er jo sikkert ikke så uvanlig. Så jeg sprang opp på jobb, slo på telefonen min, og så fikk jeg inn tre tekstmeldinger som sa det samme. Og det var det at det var foreslått kutt på 500 000 i arrangør- og turnéstøtta til SURF, og at det var foreslått kutt i forhold til rådmannens forslag på å øke driftsstøtten til SURF på 80 000. Den var tatt bort igjen da. Og når vi valgte i dag å ikke fokusere så veldig mye på driftsstøtta vår, selv om akkurat for driften av SURF, sånn isolert sett, så er den kanskje veldig så viktig. Men for alle dere som er her, for publikum i Kristiansand, konsertarrangører, for alle de som spiller i band, så er det ganske dramatisk at det foreslås et kutt på det som jeg har sagt i dag, som ikke er helt riktig, men som symbolmessig er helt riktig, og det at du kutter hele arrangør- og turnéstøtta på 500 000. Det ligger an til i år at vi leverer ut cirka, altså litt mer enn 500 000. Første år i 2009 så leverte vi ut litt mindre enn 500 000 i det, så snittet blir da på sett og vis sånn at du, i hvert fall symbolisk sett, tar bort absolutt alt. Men jeg skal gå gjennom litt av historikken til de kronene der, for jeg tror det er litt viktig at å ha en forståelse for det hvis vi skal klare å manøvrere en kamp for å få politikerne til å snu. Når Aladdin, når vaskeriet ble lagt ned for en del år siden, så var det et ganske stort vakuum i Kristiansands venue-liv. Politikerne skjønte at dette her var ikke bra, for nå reiste alle bandene forbi Kristiansand i stedet for å komme innom. Aladdin, som også er i vinden nå for tida, var et godt alternativ i den tida, og det ble satt av 13 millioner kroner. Kan være disse tallene er bittegrann feil, Nadia og Dykke, men det er sånn cirka dette her. Jeg har bare tatt det jo fra høyet mitt nå. Det var 13 millioner, ja. Som ble satt av til det de kalte for det rytmiske miljøet for å lage ny rytmisk scene på Aladdin. Så ble det gjort et par ekstra sjekk på hvor mye det egentlig ville koste å ruste opp Aladdin, og så ble det ganske mye dyrere, rundt 22 millioner hvis de ikke husker feil, cirka. Da synes Kristiansand kommune at dette her var alt for mye å investere i en ny scene. Så det ble lagt på is. Så kom et nytt alternativ, som var Havnekvartalet. Det ble jo enda litt dyrere, og det ble rundt 95 millioner det, i investering for Kristiansand kommune. Så de synes det var litt grann dyrt. Og i den prosessen her så har de jo gått med på å investere 1,8 milliarder da, i Kilden. Det er greit nok. På de årene som gikk med disse her kommunale utredningene for nye scener, så skjedde det ganske mye i konsertlivet i Kristiansand. Det var en del arrangører som begynte å bruke de stedene som faktisk fantes, i stedet for å si det og vente på at det skulle komme en scene der alt skulle skje. Trashpop kom opp, jazzklubben begynte å arrangere konserter, som de hadde holdt på med det ganske lenge. Men altså, du fant stedet, og sånn som den plassen her kom opp etter hvert, og sånn, ikke sant? En del scener som ikke var sånn som vaskeri, eller var sånne store, typiske sånne scener, men som for eksempel Charlies da, som har hatt kanskje 1000 konserter de siste årene. Så sa vi som heter Surf nå, som heter Rock City da, at de 13 millioner kronene, de får vi ikke så veldig med ut da, hvis vi skal bygge et nytt hus, et nytt konserthus, eller lage en ny konsertscene. Men vi ser at det skjedde som en positivt på konsertfronten i Kristiansand de siste årene, at vi ønsker å bruke det til innhold i stedet for bygning. Innhold i stedet for bygning, det var ekstremt viktig for oss. For i den tiden så var det ingen Kristiansandsband utenom noen bittefå metalband som reiste rundt og turnerte. Det betydde at de nye bandene som kom til ikke skjønte at du skal rundt og turnere for å komme den noen vei. Så alle sammen satt her i Kristiansand, og så spilte de kanskje på Hjørne eller på Charlies en gang i halvår og var fornøyd med det. Og vi tenkte at vi må lage noen virkemidler for at folk skal skjønne at du skal ut og turnere for å komme deg noen vei. Og vi ønsket å bygge opp om et arrangørmiljø som begynte å bli flinke da. Så da gikk vi inn til kommunen og så sa vi, drit i de 13 millionene, vi vil heller ha ut det som 1 million i året,
som skal gå til fire ting. Det turnéstøtte for de som vil ut og spille. Det arrangørstøtte for de som vil skape aktivitet I Kristiansand hele året. Så det to ting til. Vi trengte å avlaste Samsen, for der det lange, lange, lange køer med 35-åringer som satt på øvingslokalet og ikke gadde å gjøre så veldig med. Og det var lange køer med unge folk som ville inn. Vi investerer I to øvingsbrakker, som stender bak surfkontoret nå I dag, for å avlaste kapasiteten på Samsen. Og det fjerde at vi trenger en scene som kan ta de store bandene som ellers reiser forbi Kristiansand. Det nærmeste var å se på Kick. De trengte en investering for å isolere lyden for naboene. Og vi gikk inn I samme musikkutstyrsordninger, Kristiansand kommune og en viss del av den millionen, for å rett og slett få det mulig. Det som skjedd siden den tida da, dette her var 2009. Da sa de at nå skal vi ikke ha den ordningen I tre år. 9, 10, 11. Den skal evalueres I 2012. Og hvis du ikke trenger mer da, så må vi heller ta den kampen da. Det som skjedd vet jo de fleste litt grann om. Kristiansand snudd fra å være det sorte hullet I Musikk-Norge til å bli det som mange omtaler som en av de mest spennende og progressive musikkbyene I Norge. Det fantastisk, og det mange av dere som en stor del av æren for. Vi har turnéstøtta ført til at det blitt naturlig for unge band og de som litt eldre å reise ut på turné. Og det ført til at vi har fått noen ganske bra hypes fra Kristiansand. Som ikke vi hadde før. Kristiansand begynner å sette seg på kartet også som en bra by som det kommer band ut fra, og det på grunn av turnéstøtta. Turnéstøtta I 2011, der vi støttet rundt 170 konserter for forskjellige band rundt forbi I verden. Vi støttet rundt 200 konserter som skjer I Kristiansand. Dette skulle evalueres I 2012, Og så kommer beskjeden I dag, et halvt år før den evalueringen sikkert skulle begynne, at de ønsker å kutte hele turné- og arrangørstøtta. Og det synes vi var veldig kjipt da. Og vi lagde en Facebook-gruppe I dag, sånn rett før klokka 12. Jeg litt usikker på mange medlemmer som der nå, men det I alle fall minst 2500, tror jeg. Og det betyr jo at det ganske mange folk I Kristiansand som synes det ganske viktig. Jeg tror at de tatt den 500.000, en halv million, på grunn av at ikke de anelse om hva den genererer aktivitet. De ikke anelse hva den genererer merverdi. De ikke en anelse hva den genererer av selvfølelse for oss som driver med musikk og kultur I Kristiansand. De ikke en anelse hva det fører til for band som vil ut fra Kristiansand. Og jeg satt på NRK I dag, jeg sagt I Ballade, det fire sager om dette her på Ballade I dag. Sagt at det som egentlig politikerne sier med å ta vekk den, at hvis du ønsker å arrangere konserter, lage kulturtilbud, konserttilbud til Kristiansand hele året, hvis du en ung artist som ønsker å komme noen vei, så det første du bør gjøre å komme deg til helsike ut fra Kristiansand. Det det de sier med det, symbolisk sett. Og det vet de egentlig ikke heller. Så, vi skal ha et par innlegg til. Før vi skal konkludere litt på slutten. Og nå vi et band som heter Casio Kids her, som snart skal soundcheck, så vi skal ikke dra det ut så alt for lenge. Dette veldig viktig for oss. Vi kommer til å få et sinne av publikum I kveld, sa jeg. Vi skal først ha Mats Hattevik, daglig leder I Fresh Pop. Så skal vi ha Ole Tellefsen, som nå driver å kjempe en kamp for Aladdins videre eksistens. Og Mats, du har lagt et leserinnlegg som du sendte til Fredlandsvenn, og skal lese det opp I dag. Ja. Hei. Jeg ny Kristiansand. Jeg har tatt over driften av Fresh Pop etter Lewis. Og tatt over en fantastisk konsertarrangør. Den de beste I Norge. Den beste I Norge. Vi har arrangert 470 konserter I Kristiansand siden starten 2005. Og et kutt, vi har kjempet lenge for å komme opp på et nivå der vi kan være på en profesjonell scene og betale artistene bidra på flere måter I Kristiansand. Jeg skrev litt grann. Jeg tenkte bare å lese opp. Vanligvis spiller jeg trommer og snakker ikke I mikrofon, så det litt sånn uvant for meg. Kan være ting. Uansett. Her en liten innføring.
til den lokale musikkbransjen for våre folkevalgte. Det foreslåtte kuttet i arrangørstøtten sender uklare signaler og gir oss som konsertarrangører inntrykk av at det trengs en skolering av politikere som utformer budsjettene. Så jeg tenkte å gi dem en liten innføring. Arrangørene er hjertet i musikkbransjen. I Kristiansand har vi gode tilbud til unge som vil lære å spille instrumenter og drømme om å bli artister. Kristiansand har skolekorps, Kristiansand har kulturskolen, Samsen, Kristiansand har Universitetet i Agder. Kristiansand har øvingslokaler, hvor disse unge kan bruke tid til å utvikle seg og komme opp på det nivået som trengs for å tjene penger på musikk. I Kristiansand har dette vært også med hjelp fra byrådet utviklet seg en bra infrastruktur for å spille musikk for et publikum. Kristiansand har på hjørnet Kick, PSX, Østsida, Charlies, Ernst, Javel, Møller på Grim, Hos Naboen, Håndverkeren og flere. Vi har Bingen. Det siste tilskuddet her er kronen på verket, kanskje en kilden. Kristiansand har et publikum som ønsker å se konserter. Kristiansand har avlitt artister som etter hvert markerer seg nasjonalt og internasjonalt, som setter Kristiansand på kartet. Kristiansand har etter hvert fått et renommé som er en av de beste musikkbyene i landet. Og det som binder dette sammen, det er konsertarrangørene. Vi tilbyr produkten, vi tilbyr konsertene. Vi fører publikum og artistene sammen. Og alle aktørene som jeg nevnte tidligere her, er avhengig av den jobben vi gjør. Vi betaler honorar til artister, vi skaper arbeidsplasser, lydteknikere, innen produksjon, innen markedsføring, innen administrasjon. Vi kjøper tjenester hver uke, hoteller, restauranter, butikker og trykkerier nyter godt av den støtten vi får. Arrangørene er i en konkurransesituasjon i en bransje som er subsidiert. Det er riktig. Vi er subsidiert. Vi konkurrerer mot andre aktører nasjonalt og internasjonalt, som mottar støtte både fra lokale og nasjonale myndigheter. Arrangørene i Kristiansand har etter hvert kommet opp på et nivå hvor vi kan konkurrere mot disse, mye på grunn av den økningen i arrangørstøtten som er gitt i Kristiansand tidligere. Denne støtten gir oss mulighet, enn så lenge, til å være med og kjempe om nasjonale midler på like linje med våre konkurrenter i andre byer. Og det gir oss mulighet til å få kulturlivet i Kristiansand til å blomstre, som politikerne ofte sier. Vi skulle ønske at vi hadde en reell sjanse til å drive i den bransjen uten å være byrde på budsjettet. Men realiteten er annerledes. Vi trenger forutsigbarhet. Vi trenger like vilkår som våre konkurrenter for å kunne skape et levende kulturliv. Et kutt på 500 000 i arrangører og turnéstøtten vil svekke vår situasjon i dette markedet. Det vil ramme de vi sysselsetter. Det vil ramme de lokale artistene. Det vil ramme musikkbedrifter i etableringsfasen, gründere, lokalt musikkmiljø generelt. Og det vil derfor gi vanlige borgere et dårligere kulturtilbud og Kristiansand et dårligere omdømme. Derfor ber vi våre folkevalgte i Høyre, KrF og FRP om å revurdere dette kuttet. Jeg heter Ole og kom borte fra alderen din, og Kristin kunne liske oss fått her og prate som meg. For vi er jo en meget brokete gjeng der borte, uten noen spesiell ledelse eller noe som helst. Vi bare er blitt enige om at det er en fin plass å være. Det er flott det innlegget du skrev. Det vil anbefale folk i tillegg, eventuelt via SURF, det er å ta direkte kontakt med politikerne, for jeg er helt sikker på at de ikke vet hva de har vedtatt. Det er den samme erfaringen som vi har fått borte fra alle dine. De har ikke hatt peiling på hva vi har drevet med der borte. Og vi kan nok dessverre ikke forvente oss at de prøver å finne ut av ting selv. Så det vil jeg jo bare si her også, at jeg må virkelig informere politikerne, og da fra de største partiene, de som fra gutteklubben vi så bilder i avisen i dag, at de får ordentlig info om det dere driver med her. Og da er det også viktig med tall, dessverre. De er forferdelig glad i tall. Det er en gjeng med tallrunkere borte på i politikerkontorene der. Det var først når jeg tok fram budsjettet for alle dine at de virkelig fikk en hard en, som det heter på sørlandsk. For statistikk, hvor mange har spilt, hva det generert, hvor mange turnerer det blitt, ikke sant? Hvor mange konserter hun har gjort, beregn som cirka, hva det kan generere, inntekter og bla bla bla. Det er det som politikerne synes er mest gøy, av en eller annen ubeskrivelig grunn. Så det er en størst. Også, vær positive.
tenk at det er positivt. Altså, tenk at de er ikke så dumme at de vil kutte ut støtta hvis de egentlig vet hva de kutter ut. Så liksom, jeg vil anbefale alle, ikke så mye å nei, of, dumme politikere akkurat, ja, nei, vi skulle vel kanskje heller fått noen unger og fått penger på den måten. Men tenk heller i forhold til det dere driver med, og positivt det dere driver med, og så få det fram. Og så, jeg vet ikke hvor mange som kjenner noen politikere, det omtrent første gang jeg har hilst på noen, men hvis dere treffer noen, så fortell om det dere driver med, fortell hva surf og trashpop og alt har å si for denne byen. Det er det viktigste jeg kan si. De vet ikke, de har ikke snøring på hva dere egentlig får til, som er helt fantastisk. Du skal ikke være alene oppi dette her. Det er veldig viktig, for det at når det går an å tromme i sammen dette møtet her, på no time, så er det ingen grunn til at du skal være alene. Så hvis det er noen som føler seg kallet til å være med og jobbe med dette her, så synes jeg dere skal gå frem til Kjetil og si det. For det, at det er viktig, ikke stå alene. Ikke det at du gjør det, men sånn, i denne saken her, så direkte ad hoc til denne greia, gå og si fra at her kunne jeg tenke meg å gjøre en jobb. For det er litt viktig, altså. Synes jeg, det er ikke sikkert dere synes det, men jeg synes faktisk det, altså. For det er så bra at den kan komme her klokka 7 i kveld. Når ingenting var planlagt når du sto i dag. At den muligheten synes jeg faktisk at en må gripe her. For det minner meg om hvis en skal liksom mimre litt. Det begynte jo en gang på 70-tallet dette her, og da var ingen av dere født, tror jeg. Men det gjør ikke noe. Og det har vært opptur og nedtur og i diverse støpninger. Men det som er synd, og det som alle er enige om, det er det at når det endelig løsner her, når det endelig løsner, hvem er det som kommer og ødelegger hele greia? Politikerne. Og det er forferdelig synd, for det at de ser ikke hva de gjør. Det er jo sagt før. Men det er så, de begynte med Aladdin, og nå dette her, og det kommer ikke til å stoppe med det. De kommer til å skrelle videre. Nå går det et ordentlig skrell i, tror jeg, i kulturlivet her i byen, som kommer til å ramme mye rart, og det må en forhindre. Og når det er så mange som i kveld, så synes jeg det er et godt tegn, altså, for hvordan dette kan gå videre, og melde seg inn i arbeidsgruppa og si, yes, jeg har lyst til å gjøre noe. Det synes jeg er viktig. Og så tror jeg at nå har en gruppe på sosiale medier og sånn, og jeg synes jeg har lyst til å si det. Det er lov å reagere med maven. Det er rock'n'roll dette her. Og hvis en blir forbannet, så blir en forbannet. Så det må være lov. Altså, jeg bare tenker på Louis, som liksom havna i trottene på han der Sløttemark og sånn, fordi at han kunne ikke dy seg, ikke sant? Men det må være lov, det også. Så alle typer ytringer er på en måte i utgangspunktet velkommen. Så får en heller pakke dette inn i politikers forhold når en må det. Men den styrken som er her, det at alle er her, det synes jeg er fabelaktig, altså. Så bruk det. For alt hva det er verdt, altså. Sikkert masse kloke hoder her som kan formulere seg rundt dette her. Så jeg hadde bare lyst til å si det. Og så har jeg lyst til, jeg jobber jo vanligvis med teater, så jeg hadde bare lyst til å avslutte med et Shakespeare-sitat. Og det går sånn, fra Hellig Tre Kongers Aften. Det går sånn. Hvis musikk er kjærlighetens føde, så spill musikk.